Ordene. Ord er vannmakt. Hør bare en kunst forstå seg på vår snakkekunst. Han står med mange bøker i blikket og kaster røykbomber inn i tempelet. Jeg tror ikke lenger på de dypsindige ordene, de spissfindige ordene, de blasert gjespende ordene. Jeg tror på stumheten, hendenes hud, berøring, nærhet. Jeg tror at vi må grave et Pompeji fram igjen av lavaasken med hendene.